Hei! Jeg heter Oda, og jeg elsker å gjøre eksperimenter. I dag har jeg lyst til å utforske magnetisme. Derfor har jeg tatt med meg tre magneter. Og så har jeg tatt med meg tre binderser. Aller først så skal jeg klippe tre snorer av hyssing. Sånn. Da har vi tre snorer av hyssing som cirka like lange. Så skal jeg knyte en binders i en ende av disse trådene, slik at vi får tre tråder med en binders hengende i enden. Henger bindersen i enden av tråden. Nå skal jeg legge disse litt til side. Der. Og så skal jeg finne fram en liten kloss eller plankebit. Og på den så skal jeg teipe fast disse tre magnetene på rad og rekke. Nå sitter magnetene godt fast. Og så skal jeg gjøre det samme med trådene. Jeg skal teipe fast den enden som ikke bindersen henger fast i, i en annen plankebit. Nå henger bindersene ned fra hyssingtrådene. Nå må jeg bygge en liten konstruksjon, og da har jeg to plankebiter til som jeg skal sette på hver ende her. Og så skal jeg legge plankebiten med magnetene på toppen. Bindersen svever. Den trekkes mot magneten, og derfor så holder den seg sånn svevende. Den trenger ikke å være helt inntil magneten engang. Det synes jeg ganske kult. Nå skal jeg leke meg litt mer med denne her, og så ses vi neste gang.